Ja. I januar og februar i år demonstrerte over 70 000 mennesker over hele verden mot det norske barnevernet. De krevde at den norsk-rumenske familien i Naustdal skulle få tilbake sine 4 barn. Babyen var allerede levert tilbake. Som vi vet, nylig ga barnevernet etter. Men det var motvillig at de ga etter. De krevde at familien skulle ta imot hjelp fra barnevernet i sine hjem. Alle som har besøkt denne familien sier til meg, de har ikke bruk for noe hjelp. Men hvis barnevernet ønsker å komme til denne familien nå og vaske gulvet til oppvasken, så er det sikkert helt greit. Men det viktigste er at barna er satt fri. Det viktigste er at vi vant. Vi jubler med familien. Vi vant, men vi tilgir ikke. Vi tilgir ikke barnevernet, for denne familien er blitt utsatt for stor skade. Hvor traumatisk må det ikke være for et lite barn å bli stoppet på vei hjem fra skolen, plukket opp og plassert i en fremmed menneskebil, mennesker de aldri har sett før, kjørt til andre mennesker og plassert, fremmede mennesker, vekke og skilt fra sine søsken, skilt fra sine foreldre. De forstår ingenting av hva som har skjedd. Det er en grusom måte å behandle barn på. Det skal vi aldri tilgi. Nei. Men jeg er ikke villig til å kritisere den barnevernsansatte som utførte denne katastrofen. Hun gjorde det hun var lært på høyskolen. Hun gjorde det barnevernet forventet av henne. Dette er mye mer enn tilfeldige menneskelige feil i barnevernet. Det er systemfeil. Det er noe galt med hele barnevernssystemet vårt. Og de som er ansvarlig for dette systemet lager ikke seg selv. Det er lagt av noen. Det er noen som er ansvarlig for det. De sitter i den bygningen bak her, hvor jeg tidligere satt i noen år. De sitter i departementskontorene. Solveig Horne har til syvende og sist et ansvar. Statssekretæren i Barnedepartementet, Kai Morten Terning, han uttalte etter den store demonstrasjonen her i fjor at han fikk vondt i magen av disse påstandene mot barnevernet. Han fikk vondt i magen av å høre at påstander om at barn ble kidnappet. Ja vel, juridisk var det kanskje ikke en kidnapping, men hva i all verden føles det som da? Av foreldrene, av barna. Selvfølgelig dreier det seg om å kidnappe barn. Det er bare det at det er legalisert av staten gjennom statens lover som må forandres. Ja, Kai Morten Terning, du bør få vondt i magen. Det bør også Solveig Horne. Dere bør begge få vondt i hele kroppen av det norske barnevernet. Dere bør verke i både skuldre og armer, og dere bør få magesjau av å tenke på hvor mange barn som er ødelagt av barnevernet. Dere bør få vondt i hele kroppen av å vite hvor mange foreldre som er i sorg og går under etter å ha mistet sine barn. Hvor mange som tar sine egne liv. For samme dagen som de 4 barna i Naustdal ble sluppet fri, så tok barnevernet 4 nye barn fra andre familier. I det første året Solveig Horne satt som barneminister, så ble over 1600 barn tatt fra sine foreldre i Norge. Noen med god grunn, nesten alle uten grunn. For det er en løgn at barnevernet tar barn fra sine foreldre bare som siste utvei når det dreier seg om alvorlig og grov vold og mishandling og alvorlig rus. Det er et hån mot mange foreldre å påstå noe slikt. For den vanlige begrunnelsen som barnevernet bruker, det er jo faktisk manglende omsorgsevne. Og det er noe helt annet. Det er en tilfeldig vurdering av en ansatt i barnevernet at vedkommende mener at foreldrene ikke er gode nok etter en eller annen helt tilfeldig målestokk.
I stedet for å hjelpe de familiene som har bruk for hjelp, så går barnevernet inn og tar barna og ødelegger de familiene de skulle ha hjulpet. 1600 barn, Solveig Horne. Det betyr 4 til 5 barn hver dag. Mens vi har denne demonstrasjonen, så tar barnevernet 4 eller 5 barn fra sine foreldre. I morgen tar de like mange, i overmorgen like mange. Hver dag hele året 4 til 5 barn. Så ja, Bodnario-familien er blitt gjenforent. Hurra for det, men vi skal aldri glemme alle de andre. Ja, vi skal aldri glemme de tusener av norske familier som har fått fratatt sine barn av barnevernet, og enda ikke har fått de tilbakelevert. Det er en skam, Solveig Horne. Og det er din plikt, Solveig Horne, å gjøre noe med det. Du lovte så fint, Solveig, i desember i fjor. Du sendte ut pressemelding og sa nå skal vi lese gjennom en bunke med barnevernssaker. Så skal vi se om det ble gjort noe feil som vi kan rette på, sa Solveig Horne. I desember i fjor så tenkte jeg, flott. Det var litt i siste liten, men endelig bitte grann handlekraft. Det var flott. Det tar vel 3-4 uker for Solveig å lese gjennom noen saker, og så var det juleferie. Hun kunne bruke juleferien til å lese noen flere. Og så i januar så var alt løst, for da kunne hun bestemme seg for å handle og treffe noen viktige tiltak. Så feil har jeg sjelden tatt noen gang. For 5 måneder senere så sa Solveig Horne at nå hadde hun kommet veldig langt i denne prosessen. Nå hadde hun bestemt hvem som skulle lese gjennom disse dokumentene. Ja, det var Helsetilsynet. Ja, og nå sitter de i Helsetilsynet og bruker 5 måneder til for å finne ut hvem i Helsetilsynet som skal lese gjennom disse dokumentene. Og så sier Karl Morten Terning, statssekretæren i departementet, at det vil ta 2 til 3 år, minst 2 år, sa han, før de kan ta noen avgjørelser om hva som skal gjøres med barnevernet. 2 til 3 år, det er helt sant. Han sa det. Ja, men Kai Morten og Solveig, da er det for sent. Da sitter dere jo ikke i departementet lenger. Det er latterlig tregt. Jepp. Hva gjør dere egentlig i dette departementet, Solveig Horne, utenom å drikke kaffe? Det er mennesker som lider på grunn av deres sommel. Det burde dere få vondt i magen av å vite. Vondt i magen, vondt i skulderen, vondt i hele kroppen og vondt i samvittigheten. Da jeg gikk sammen med min venn Thomas i Tsjekkia og demonstrerte utenfor den norske ambassaden, så ropte vi «Shame on Norway, yes!» Nei, det var hva vi ropte den gangen. Det er ikke det vi skal rope nå. Det vi heller burde ropt, det var «Shame on you, Solveig Horne! Shame on you! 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 Takk for oppmerksomheten.